Hola amigos. Ja, nå har det blitt lørdag, og klokka den er akkurat passert 5 så vidt. Det er nå ja, ca. 13 timer siden vi kjørte herifra til Malaga. Min nevø Henning har jo vært på besøk her i 5 uker. Det har vært 5 enormt kjekke uker. Det har ikke bare vært bra vær, det har vært kaldere enn normalt. Men vi har hatt det kjekt for det. Vi har hatt en god del fine dager også. Vi har fått mange turer på stranden. Og så det har vært veldig kjekt. Litt rødt i dag da, siden vi kjørte. Ja, vi sto opp klokka 4 og kjørte vel sånn 4:30 var vi vel av gårde. Og så var vi tilbake her cirka klokka 3. Så det tar sin tid. Det er jo nesten 42 mil hver vei. Men det er jo fine veier da, så det er ikke akkurat noe sånt stort problem. Det er ikke akkurat som å kjøre til Oslo, og litt lengre. Det er en mye større utfordring med den norske veistandarden. Nei, den spanske veistandarden, den er god. Så jeg savner Henning allerede. Det hadde vært veldig kjekt å ha han her. Så får vi se om det kommer noen flere på besøk i sommer. Det hadde vært kjekt det også. Jeg får se. Ja, i dag så tror jeg ikke vi gjør så voldsomt mye. Som sagt, kort natt ble det. Så vi får se. Vi snakker siden. Ha det godt.